Hei på deg, og velkommen til denne informasjonsfilmen for uke 42 i IKT-MOOC. Aller først så skal vi snakke litt om sensur, for nå er også sensor nummer 2 i gang med å rette innleveringene deres. Det vil si at i løpet av de nærmeste ukene så begynner det å dukke opp bestått på besvarelsene deres i Canvas. Og da er det viktig for dere at dere ikke begynner å forandre og levere på nytt etter at sensor har satt bestått, for da må begge sensorer rette oppgaven din en gang til, og forhåpentligvis vil den da bli bestått, men ikke noen garantier der nødvendigvis hvis du har gjort forandringer. Så litt hjertesukk fra sensorene. De har sendt meg en liste over ting dere må huske på å tenke på innleveringene deres. Ta gjerne og send en lenke som innlevering til en venn som ikke nødvendigvis jobber sammen med deg, og spør på e-post, virker denne lenken? Og så hvis du får svar på det, så leverer du den lenken inn i Canvas. Så er det et annet ting som de ofte ser er gjort feil, det er at filmer publisert på YouTube er private. Pass på det at det er såpass en lenk at sensor får tilgang til å kunne se eksamensbesvarelsen din. Og så har de også et problem med at mange filer blir levert i feil format. Typ at det ikke er, at det er prosjektfiler i stedet for videofiler og så videre. Og så til slutt fra sensorene, da er det sånn at husk å lese oppgaven godt, riktig og nøye er oppfordring fra sensorene, for de ser at mange oppgaver må underkjennes fordi de rett og slett ikke har lest oppgaveteksten godt nok. Nå er det bare en måned igjen til eksamensdatoen da alt skal være levert 15. november. Vi har sagt at innleveringsfristen er klokka 14.00. Noen av dere har kanskje allerede registrert at i Canvas så står det 23.59. Ja, vi kommer til å godta eksamensbesvarelser ut over klokka 14.00, men vår erfaring er at mange har problemer med å levere. Så derfor bør du sette deg i hodet ditt som mål å levere klokka 14.00, og så får du heller få veiledning og hjelp hvis du ikke har klart å levere alt innen den tid. Men klokka 23.59, da stenger eksamensmappene, og da er det ikke mulig å levere noe mer. Nå tenkte jeg at vi skulle ta en titt på ukas oppgave, som er webpublisering. Og her skal du få tre gode tips i forhold til de oppgavene fra meg. På det første, HTML. Som sensorene sier, pass på å levere i riktig filformat. Hvis du bruker en teksteditor, så må du ta filnavn .html. Hvis du ikke sier .html, så er det en tekstfil, og oppgaven vil bli underkjent av sensor. På oppgaven om klasseavis, der vi foreslår at du skal bruke WordPress, så håper vi og tror at oppgavene er såpass oppdaterte, disse videoene mine, at du klarer å forstå det. Men det er alltid et problem med nettjenester, der det hele tiden blir noen forandringer. Og ved studiestart så mente vi i hvert fall at disse filmene var oppdatert, og vi krysser fingre og holder tomler på at det fremdeles er slik at dere enkelt kan forstå det ut fra de filmene jeg har laget. Men en ting som jeg vet en del har slitt med, det er når de skal velge tema, så velger de et annet tema enn denne 2016, eller 2017, jeg er ikke helt sikker, som jeg har foreslått i oppgaven. Hvis du velger et annet tema, så kan det hende at dette bildet du skal sette inn ikke har de riktige dimensjonene. Så hvis det skal være enklest mulig for deg og enklest mulig for sensorer dette, så velg det tema som jeg har foreslått i den oppgaven. Og til slutt, Sway, flott verktøy. Når dere lager Swayen deres, så er det sånn at den kunne vært litt bedre oppdatert, den filmen jeg har laget. Men for sikkerhets skyld, så i forhold til filmen, så er det sånn at dere skal legge til lyd, det er den eneste forskjellen. Og hvis dere ser på skjermen her nå, så er det rett og slett bare å gå bort til venstre, trykke på lyd, så legger man til et kort for lydinnspilling, da går man bort til høyre, som dere ser på bildet her, og så trykker dere på spill inn lyd. Og hvis du har mikrofonen koblet til, så kan du da lese inn en lydkommentar, og så trykker du på lagre, og vær klar over at det kan ta ganske lang tid, fra du trykker lagre til den er bearbeidet. Så la datamaskinen få den tiden den trenger. Da ønsker jeg deg fortsatt lykke til med IKT-MOOC. Vi går mot slutten, det er en måned igjen. Ha det bra!